Med kunnskapsløftet så blir skriving en grunnleggende ferdighet i alle fag. Det betyr at alle lærere er skrivelærere. Og skal det være meningsfullt å lære å skrive i samfunnsfag, så må man gjøre den skrivingen i det faget. Nå skal vi begynne å øve på det som heter skriving, skriving av fagartikler. Det følger en del, for å bruke begrepet, som vi sa, normer. Vi skal først se en film. En film som kanskje mange har sett, det er Walt Disneys Tarzan. Så handler det først og fremst om øving, og vi skal gjøre det sammen i gruppa. Å kunne et fag, det er mer enn å bare kunne teoriene, og kunne faktakunnskapen. Kan du ikke fagdiskursen, så kan du heller ikke faget. Og så må du også stille spørsmålet, hvordan lærer du? Jo, da må du snakke faget, men du må også kunne skrive faget. Problemstillingen som dere skal forholde dere til er som følger. Er mennesket et biologisk eller sosialt vesen? Drøfte med utgangspunkt i filmen. I et undervisningsopplegg der målet er å skrive fagtekster, så kan det være lurt å la elevene få øve seg på å skrive tekstene i en mindre skala, som de ikke får karakter på, men som de får tilbakemeldinger på, der de kan revidere tekstene sine flere ganger. Er mennesket et biologisk eller sosialt vesen? Men normer for det biologisk, så er man jo født med noe. Altså, vi har jo forskjellige biologiske trekk, men samtidig så forandrer vi oss. Når vi skriver, så oppdager vi at vi får nye tanker i det vi skriver. Skriving er ikke bare noe man bruker til å vise hva man har lært, men skriving er faktisk en måte å lære på. Basert på dette har vi konkludert med at mennesket er et tilpasningsdyktig vesen. Både sosiale og biologiske faktorer spiller inn på utviklingen av personen vi ender opp som, og i Tarzans tilfelle hadde det sosiale mest innflytelse. Ja. Skal vi si oss ferdige? Eller? Ja. Jeg tror respons på arbeidet man gjør er helt essensielt. Men i mange måter har jeg respons på. Jeg prøver å todele tilbakemeldingen med en ting at de skal. Også. Vi må ikke glemme faget oppi det her. Men jeg prøver også å gi konkrete tilbakemeldinger på hvordan de har bygd opp innledning, hoveddel, avslutning. Har de for mange tema, for mange argument innenfor et avsnitt? Går det an å bygge opp argumentasjonen med et eksempel? Ganske sånne konkrete ting som det går an å ta tak i. Fagets interesser er ivaretatt ved at dere bruker begrepsapparatet presist. Avslutningen summerer fint opp konklusjonen deres, basert på diskusjonen i hoveddelen. Merk dere at dere ikke skal lansere nye elementer i en avslutning. Ja, men kanskje vi skal huske på det her til neste gang. Vi tar det sammen på tavla, og så spør elevene hva de forventer av innledning, hva de forventer av en hoveddel, og hva de forventer av en avslutning. Og så prøver vi å finne noen gode kriterier for hva som er en god innledning, hva som er en god hoveddel og hva en god avslutning. Vi setter opp noen rammer for hvordan du skal jobbe. Du kan ikke ha en lang analyse der argumentasjonen går i en retning, og så konkluderer dere stikk motsatt. Ja, det må være en sammenheng her. Mer opp konklusjonen. Det vi ønsker å oppnå med den måten her jobber på, er at elevene først får øvd seg, altså der læringen er i fokus. Og deretter så tar vi tak i eksempel fra deres tekster, og dermed så jobber vi videre med det. Vi tar ikke bare sluttkommentaren, ferdig med det, men vi jobber videre med det, gjør noe med produktet som vi har jobbet med. Tarzan, et biologisk eller sosialt vesen. Et av årets heteste og mest omdiskuterte tema har omhandlet mennesket. Er vi et biologisk, eller er vi et sosialt vesen? Biologer og sosiologer er uenige på dette området, noe humormannen Harald Eia snappet opp og lot resultere i det meget sagnomsuste TV-programmet Hjernevask. Forskning viser at elever ikke reviderer tekstene sine selv uten at de får hjelp av en lærer til det, eller får medelever til det. Så det å
få respons og det å revidere tekstene sine er noe vi må øve på i skolen. I innledningen så blir det ikke tatt opp noen eksempler fra filmen før det drøftes i hoveddelen. Da blir ikke tema tatt opp på et, hva skal jeg si, objektivt nivå da. Jeg vil ikke si at det ene eller andre er feil, men det fine her er jo at du gjør en vurdering av det. Ja, du gjør en vurdering av hva som hører med og hva som ikke hører med. Så det er det gode. Så ser dere at Sigrid snakket om å stille spørsmål. Fungerer det her? Kan du stille litt spørsmål? Jeg synes vel egentlig ikke det. Eller jeg synes at du kunne holdt med ett spørsmål, for jeg liker ikke når det blir sånn mange spørsmål etter hverandre, det blir stykket opp. Samtidig er det å vise fram elevtekster på PowerPoint og diskutere dem i klassen en måte å gi respons på som fungerer fint i en klasseromsdiskusjon og som heller ikke er så arbeidskrevende som å gi kommentar på hver enkelt elevtekst. Da har jeg vært gjennom en ganske lang prosess der jeg jobbet med temaet sosialisering, men inni det så har vi også jobbet med det å skrive gode fagartikler. Den gamle gymnasieskolen, der man leste for å få kunnskap og skrev for å vise hva man kunne, det stemmer ikke med sånn som vi ser på skriving og lesing i dag. Skriving og lesing er helhetlige ferdigheter. Ved å skrive så utvikler man også kunnskap.